Oi. Oi. Ok. Da får vi se. Vi får noen svar her da. Bra, bam, bam. Dette er ikke et bidrag til MGP. Nei! Fent låt det her da. Ja. Men det knakker det god. Ta telefon! Få på lyset. Er det Jorn? Du har vunnet det siste gullpasset til MGP-finalen! Det er tilfelle! Gratulerer, Jorn! Det blir rock'n'roll i MGP! Oi, oi, oi. Det er full fyring hjemme hos Jorn.